Jeg skal ikke gjennomslappe. Jeg skal gå ned og ta inn det. Hva da var det kommet? Jeg skal låse opp knapp da. Du setter meg fast. Hvor er jakka mi? Nei! Jeg skal låse opp døra! Har du sett hvordan det er et slås opp døra? Ja, vent, jeg skal jakka mi først. Nå? Jeg skal jakka mi først. Nei! Nei! Da låser jeg på. Jeg låser ikke opp heller. Da er jeg som går an. Faen! Det er det jeg sa. Jeg er større enn nå. Nei! Skal jeg gå inn, eller? Ja, Marit, du går inn. Gå inn! Nei, seriøst, jeg tør ikke. Skal jeg gjøre det? Jeg kan gjøre det. Ja, gå inn. Eller ikke bra, Marna. Ikke gå til å sette deg fast. Oi, jo. Jeg tror jeg er litt sikker. Jeg tror jeg Ja, jakka mi. Lås opp den! Hvis ikke så får du ikke åpne det. Jeg er ikke venn med meg lenger hvis du ikke åpner. Du må skru på! Du kommer lære noe, så trefer du meg. Jeg får den på! Jeg tror den går ut, jeg. Det er sånn at jeg går inn der og går ut. Ja, jeg klarte det!